Ja, da er vi tilbake, gutter og piker. Velkommen til første timen av med Bergen Offentlig Bibliotek. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg kollegene mine på spilltime. God dag, Grim. Det er du som sitter med kontrollen som vanlig. Det er uheldigvis det, vet du. Sitter du der med sykkeltrikåen på? Er du klar? Jeg er klar. Sykkeltrikåen... Eier du en sykkeltrikå? Ikke i dette universet, men i et univers der jeg er mer lykkelig, så har jeg en sykkeltrikå. Så du tenker at å ha en sykkeltrikå, da representerer det at man er lykkelig i livet? Det representerer velstand, om ikke annet. Ja, ok. Så det er et overklassebekledning, det er det du tenker? Rett og slett. Skal du virkelig pampe hardt, så tar du på deg en sykkeltrikå som ditt Halloween-kostyme. Som et kostyme, ikke som hverdagsklær, ikke det som er litt av poenget, at det er normalisert? Det kanskje. Ja, nå gikk vi langt inn på politikken allerede på introduksjonen. Vi får gå videre til neste. Har du sykkeltrikå, Helene? Nei, jeg tror jeg har en sykkelhjelm. Ja. Har du sykkel som du bruker, forresten? Der hvor jeg bodde før. Ja, ja, du har jo en moped nå, har du ikke? Jeg har en skuter, ja. Ja. Så jeg har en hjelm med solbriller i, som tar på. Men det ser litt merkelig ut med det på en sykkel. Hva med deg da, Jeanette? Er du sykkelklar? Sitter her med hjelm på, og sykkelhansker, og polstret sykkelbukse og sykkelsete. Her skal ingenting gjøre vondt i morgen. Ja, det er bra å høre. Driver du med sykkel til det vanlige? Hva sa du, Lasse? Driver du med sykkel til det vanlige, til hverdagslige? Sykler du til jobb, kanskje? Nei, jeg gjør ikke det. Jo, før var jeg ganske ivrig på å sykle, men... Du er ikke helt der nå lenger? Ikke helt der nå lenger. Ja, sånn er det. Men hva var det du skulle si, Grim? For å ikke ha ondt noe sted i morgen, så tror jeg man må ikke sitte og spille på et sykkelsett. Sykkelsett over lang tid, det er jo definisjonen av vondt i morgen. Men altså, den gøyeste spillopplevelsen når det kommer til bilspill, når det kommer til flight sims og så videre, er jo å ha utstyr som mimikerer virkeligheten. Sånn som altså, skal du spille en flight sim, så må du ha denne joysticken, og du vil helst ha noen sånne knapper du kan trykke på og greier. Skal du kjøre bilspill, så vil du helst ha et ratt og kanskje noen pedaler. Så kanskje hvis du skal spille et sykkelspill, så bør du sitte på et sykkelsete rett og slett, for å få mer autentisk opplevelse. Henger du når du spiller Farming Simulator? Da får du sitte i en traktor, tenker jeg. Det finnes jo faktisk et sånt sykkelspill som krever, eller som er knyttet opp til en ekte sykkel, og du driver og sykler på en sånn spinningsykkelsak som du da representerer i, på skjermen. Ja, men det høres jo ut som altså, både som en kul treningsopplevelse, og som altså, det kan være en mer autentisk følelse av å spille spillet. Men jeg husker, det var noe jeg fantaserte om da jeg var liten, altså hvorfor kanskje de bare kobler opp en sånn ergometersykkel til en PC? Og liksom, ok, hvis du spiller et internetspill, så går leggen hvor tregt det går, er avhengig av hvor raskt du sykler. Så hvis du vil ha skikkelig latency, hvis du spiller Counter-Strike, og du ikke vil ha mye ping, så må du sykle skikkelig raskt. Det har sett forferdelig ut. Men tenk å motivere en trening det ble vært. Bare forestill meg et spill hvor det er sånn du regenererer mana. Ja, for eksempel, eller sånn får du tilbake helse, eller et eller annet, en eller annen tilknyttet spillmekanikk som er nødvendig, som du da må liksom gjøre litt ekstra innsats for. Alle gamere ser plutselig ut som de skøyteløpere med de enorme lårene. Ja. Vi blir han der Henry Cavill, eller det han heter, han som spiller i Witcher. Ja. Vi blir akkurat som han hele gjengen med en gang, tar knapt en uke. Men vi kan jo ta og gå inn på det vi faktisk skal spille i dag. I dag, som sykkelsnakket kanskje har fått litt på, og det som du sikkert ser på skjermen kanskje har fått litt til å tenke på, er Tour de France 2020. Det er ikke årets versjon, det er fjorårets versjon, men årets versjon har jo ikke kommet ut enda. Det er jo fordi faktisk Tour de France først går av stabel nå om en måned, og så kommer jo spillet sånn cirka rundt da, så vidt jeg tror. Men du vet jo litt om dette her spillet, du Grim. Kanskje du... Drop the truth bombs. Jeg har tre faktoider, tre truth bombs. Dette her er jo laget av et spillselskap som heter Cyanide, eller Cyanide. Mm-hmm. Og en av de som skapte Cyanide er Patrick Pligersdorfer, som triller lett av tungen. Det høres tysk ut.
Han var tidligere en av skaperne av Ubisoft. Så på et eller annet tidspunkt så tok han da om kanskje et artistisk riktig valg, et økonomisk feilskjær, som han kanskje angrer på den dag i dag. Siden Ubisoft er jo nå en av de største selskapene i verden, sikkert. De har også laget en hel haug med spill, og der, men utifra de alternativene som står, eller listen som er på Wikipedia, så var det i hovedsak de største spillene sannsynligvis noen Warhammer-spill, og da kanskje mest interessant Blood Bowl-spillene. Ja. Som er mest kjent utifra deres spillhistorikk. Har dere, noen av dere spilt noen Warhammer-spill eller Blood Bowl-spillene? Hvilke av Warhammer-spillene er det? Jeg er jo veldig glad i Warhammer-universet generelt. Og Blood Bowl har jeg spilt brettspill av. Jeg har ikke spilt noen av de digitale versjonene. Men for så vidt jeg har fått med meg, så er de digitale spillene egentlig bare en digital adopsjon av hvordan brettspillet fungerer. Så ja. Det er jo kult. Ja, ellers har de vel spurt hvilket Warhammer-spill er det? Disse her Space Hulk-spillene. Ja. Jeg har ikke vært borte i de selv, så jeg vet ikke så veldig mye. Nei, ikke jeg heller. Space Hulk spilte jeg bare for, nå snakker vi sikkert 20-30 år siden, og det var rimelig primitivt, og det hang seg ikke igjen som en vekkende opplevelse. Men når det kommer til sykkelspill, så er ikke dette her det første spillet. Det er ikke det andre spillet, sykkelspillet som de har lagd. Det er faktisk det 33. sykkelspillet de har lagd. Så de har gjort dette her et par ganger. Ja, da må vi jo nesten tro at de vet hva de driver på med. Så du får sette i gang med spillet, så får vi se om vi faktisk blir imponert av erfaringen i seg. Let's go. Rett inn på en meny. Hva skal vi ta her da? Skal vi bare ta Race? Ja, vi begynner på den første, tenker jeg. Hva er de forskjellige funksjonene vi har her? Det ser ut som dette er bare en sånn, ok, Race. Ta oss og sykle på en bane. Jeg tror Race er det beste vi vil ha, altså. Vi skal ikke lage en sånn complete mission, season to season manager. Ja, pro team og pro leader, det ser ut som det er litt mer, altså det er en sånn der campaign mode, der liksom, du skal levele en karakter og du blir vanskeligere og vanskeligere. Det høres ut som det jeg vanligvis ville spilt, når jeg vanligvis spiller sykkelspill, men det er nok ikke det vi har tid til i dette formatet, dessverre. Så Race tror jeg det beste vi går på. Ikke vi er klar for det heller. Jeg tror jeg tar en training først. Learn how. Hva synes du om UI-en så da, Kim? Ja, så er det ganske clean, så det heter. Ja. Føler du at han er informativ, forteller deg det du bør vite? Eller er du litt sånn forvirret? Nei, foreløpig så virker det akkurat nå, jeg er litt sånn. Da er det kanskje bare jeg som var litt forvirret, for når jeg så liksom de 8 boksene. Jeg vet ikke hva jeg kan si. Alle. Åh, ser så fint det da. Det ser jo stilig ut. Er ikke dette her egentlig sykkeldrømmen, at du har en fin, lang vei i idyllisk omgivelse du kan sykle i? At folk står og heier på deg er ikke nødvendigvis viktig. Det er ikke nødvendigvis viktig. Men beware, dette også betyr å konsumere mer energi. Nå, du har en serie med deg fra Alpenene. Du må bruke når du for fast. Ok. Så du må moderere hastigheten her? Det vi lærer nå er vel hvorfor disse veltene skjer i Tour de France. De har ikke kontroll på disse her. Ja, de ser ikke UI-en så godt, så de har ikke UI-en. Derfor blir de forvirret. Mm. Ja, for det er en indikator på veien som forteller deg hvor raskt du sykler. Eller om hastigheten. Oi! Om hastigheten din. Jeg gleder meg til at du er der i dette. Du skal kjøre ned folk og fe her. Det blir... Ja, det er sykkelversjonen av Carmageddon, hvis dere spilte det noen gang.
You must brake when the trajectory is red, because it means you are riding too fast. Jeg feilet faktisk tutorialen. Rik, du kjørte i folk. Men jeg så du forsøkte å kjøre i publikum, men du ble stoppet, så det er noen sånne usynlige vegger her. Og ja. Det er jo litt skuffende nå, altså. Jeg ville fått mer ut av spillet hvis jeg kunne kjøre i publikum. Hvis det var GTA med en sykkel. Ja, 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 ja. Så klart, det er vel kanskje ikke det som er fokus på dette spillet, og dette spillet har jo en PG-rating på 3 år. Så alle kan vel egentlig spille det hvis dette her er av interesse. Lord, hva skjer, Krim? Er tutorialen for vanskelig for deg? Det virker sånn. Denne simulatoren er 2 simulatorer. Ok, du må komme deg 1500 meter på 2 minutter nå, det klarer du. Jeg ser, jeg føler det. Nå skal du være rimelig rask, altså. Den timer det også, ja. Okay. Men tilbake til det jeg snakket om idylliske omgivelser. Er ikke dette her egentlig sykkeldrømmen? Der du sykler rundt i fantastiske omgivelser. Veien er åpen, og du kan sykle som du vil. Dette eskalerte. Hvor snakker vi? Nå, hva er det du prøver deg på publikum igjen? Jeg ville jo ha syntes at det hadde vært sinnssykt irriterende med alle de folkene hvis jeg skulle sykle. Ja, det er ikke det som er drømmen, at du har publikum på syklingen. Det er jo det kjipeste av alt. Altså, man skal sitte der i sykkeltrekkoren og føle seg selvfølgelig komfortabel, føle seg god, og det er veldig punktet for min del til, hvis jeg hadde hatt 1 million folk som glod. Altså, vet du hvordan det er med dere, men... Jeg tror kanskje han er ferdig med sine tutorials. Var du ferdig? Det var med den ene i hvert fall. Hey! Energy management. Well done. Dere trenger jo ikke å nødvendigvis høre direkte på han. Da. Nei, hvis du kan dempe volumen litt, så har du det fint som du ikke avbryter samtalen. Så kan heller du finne ut av de tekniske detaljene som vi ikke trenger å forholde oss til. Var dette bedre? Jeg vet ikke, vi hører jo ingenting for øyeblikket, så egentlig er det det. Så ja, ja, det er bedre. Ja, nei, altså, la meg komme tilbake til poenget mitt. At du kan sykle, du får en god naturopplevelse, en fin utsikt. Og du blir liksom ikke stresset over den haug med folk i nærheten. Det er jo det man tenker, det er jo så fint å sykle på den måten. Men virkeligheten er jo dessverre ikke sånn da. Spesielt ikke i Tour de France, for der er det jo en haug med folk. Og de vil jo helst at du kommer deg fram ganske raskt. Jeg beklager, jeg må bare kommentere. Står det nå at oppdraget ditt er blow up? Gikk vi fra attack til blow up? What kind of game is this? You have just blown up. That's what happens when you have no more energy. With the little that you had, it was inevitable. Blowing up must be avoided at all costs during a race. Åh, det kunne det snens det gikk. Okay. Melkesyre i øreflippene. Ja, du har altså... En syklist, altså alle proffatleter må jo virkelig strekke kroppen sin til det ekstreme for å få så mye ytelse ut som mulig. Og det vil ikke forbause meg hvis noen har funnet ut lurere måter å flappe med ørene på. For den ekstra lille boosten. True story. Men som toppidrettsutøver så gjør jo du trener jo kroppen ekstremt, så det er jo ikke rart hvis de da tilrettelegger og treningen for det som vil hjelpe de akkurat da, selv om de kanskje virker litt rart i andre sammenhenger, sånn som øreflapping. Så nå utnytter du han som ligger foran deg? Ja, akkurat sånn som fugler som flyr i formasjon. Hadde det bare vært sånn... Hadde det bare vært sånn kapitalismen fungert også? We shall now see how to use your 2 feet. Preach. Men jeg vet, har noen av dere vært på sykkelturer? Ikke på faktisk storturer, altså. Jeg har jo syklet i livet mitt. Men det er ikke sånn at nå skal vi ta telt på ryggen og ende opp et eller annet sted 15 mil herifra. Det har jeg aldri vært med på. Er det noe okay. Du har gjort? Jeg har syklet gjennom Danmark. Way, way back in the days.
Er det noe du har kule minner fra? Ja, en av de aller beste feriene, faktisk. Ah. Ja, for det er jo en sånn idé som har vært i bakhodet, du tenkte, ja, dette må jeg jo gjøre, det er jo kjempekult. Og så gjør jeg det aldri. Ja, men, spesielt i Danmark også, så har de så grådig fine sykkelveier faktisk gjennom hele landet. Mm-hmm. Og det er faktisk ganske flatt. Ja, for det er jo det som ofte er utfordringen her på Vestlandet da, altså. Du skal være glad i kupert terreng, hvis du er syklist her. Danmark og Nederland er vel de to landene som er engelsk. Ja, det er vel de som er kjent for syklister, tror jeg. Det er liksom, de sykler overalt. Så, ja. Det var, jeg tror vi var vekke i to uker. Og det var utrolig kjekt, det må jeg si. Men man hadde jo da sånne sykkelbukser med polstring og sykkel, sånn ekstra sete med sånn gelé-greier i for ikke å være helt fullstendig ødelagt etter 12 timer på sykkelsete. Ja, for det var den, du nevnte jo nettopp at du hadde med deg alt sammen sånn at du skulle ikke følge gnagsår noen steder etter da, den sykkelrittet vi har her i dag. Ja. Så du har vel litt erfaring der, tenker jeg. Ja. Ja, men det gikk faktisk veldig, veldig bra. Ja. Da er det vel å ha det rett utstyret, og da er vi igjen inne på det Grim nevnte i starten om at dette her, det er noe overklasse-greie. Du har ikke råd til skikkelig utstyr hvis du er fra arbeiderklassen, tenker jeg. Jo, jeg kjøpte alt mitt på Biltema. Ok. Det spiller ingen rolle. Altså, om den geléen er laget og solgt på Biltema eller på XXL til 2000 kroner, det spiller ingen rolle for baken din. Ja, men det er bra. Da vet vi at det finnes alternativer for sykling også for oss fra arbeiderklassen. Du trenger ikke nødvendigvis å ha en ingeniør plussjobb. Nei, det er helt riktig. Det er godt å vite. Har du syklet mye, Helene? Nei, ikke sånn lang tur. Det har vært mer sånn... ja, rundt på Laksvåg. Det er jo eksotisk det også, da. Jeg syklet vel mer når jeg bodde i Stavanger når jeg var barn. Men det er jo noe som du sier med Vestlandet, og Bergen er ikke optimale sykkelbyer. Jeg tror ikke vi kan si. Nå driver du på å lage fine sykkelstier langs bybanen i kanalveiene bortover, da. Så det kan jo, altså det er jo en del av byutviklingsplanen, det er som at de skal tilrettelegge mer for syklister og den type ting. Så de gjør jo noe med det, men per i dag så er det jo en veldig blandet opplevelse, for å si det positivt. Ja, det kan du si. Nei, for litt av problemet er jo at det er bruddstykker med sykkelsti, sånn at du kan sykle på sykkelsti her, sånn cirka kanskje 500 meter, og så er det ikke sykkelsti. Så er det en kilometer uten sykkelsti, og så er det sykkelsti igjen. Så det er ingen sammenhengende ruter du kan ta for å komme deg der du vil, så vidt jeg har inntrykk av. Nå er jeg jo ikke jeg en syklist, så det kan jo hende at jeg ikke kan de hemmelige syklist-triksene, de hemmelige syklist-veiene, men det er i hvert fall det inntrykk jeg har fått. Kom jeg opp på at vi hadde, i stedet for sånn vanlig leirskole-greie på ungdomsskolen, så måtte vi sykle rallarveien. Ja, det er jo kjempefint. Sikkert slitsomt, men det er jo kjempefint. Du hører hva du sier, da. Ja, du sykler nedover bak hele veien, sånn som Grim gjør nå, 90 kilometer i timen. Er det realistisk? Sykler de så raskt? Ja. Det tror jeg nok, ja. Har du peil hvor raskt 90 er? Ja. Det er jo resafart. Ja. Har du sett hvordan de faller? Nei, jeg ser ikke på sånn voldsvideoer. Nei, det... Og du må huske at dette her er PG-3-spill, så jeg tviler på at vi får en autentisk gjengivelse av det her. Ja, nei, det tror jeg ikke. Men altså, når du ser de ned Alpene, det er sinnssykt fart de har, altså. Tror du det er et selling point? Altså, det er derfor folk ser det, at de vil se... De store krasjene, de store fallene. Altså, noen er jo sånn, det er jo noe med den der car crash greiene med at you can't look away. Ja, litt den. Så morbid fascinasjon, kanskje. Ja, altså, det skulle ikke overrasket meg, men
Men det var jo sykkel-VM, var ikke det i Bergen for et par år tilbake? Jeg har lyst til 2017-2018, det er noe sånt. Før pesten. Var det noen av dere som overnattet på fløyen for å overvære de greiene? Nei, men jeg var oppe i veien når de kjørte gjennom Laksevåg. For da bodde jeg like i nærheten av hvor de skulle forbi, for Kringsjå. Så da gikk jeg opp og så på at de suste forbi. Og så kom noen flere som suste forbi, og så gikk jeg igjen. Ja, for jeg husker jo, det var jo mye endring av veimønster og mye rar asfaltlegging, og Gud vet hva som skjedde her i nabolaget rundt det der. Og så var det jo klart mye både positiv og negativ dekning om dette her. Men nå i ettertid så vet jeg jo ikke hva konklusjonen ble, om dette var et positivt løft for vår by, eller om du har bortkastet penger. Har dere fått noe inntrykk der? Altså, det var jo en folkefest uten sidestykke. Det er sånn. Med tanke på at et barnesykkelforbund eller noe sånt som gikk i konkurs etterpå, så tror jeg vi kan diskutere litt, ja. Ja, det var vel ikke den økonomiske suksessen som de gjerne skulle hatt. Det var det ikke. Sånn sett, nå snakker jeg. Ja, de var, syklet jo opp på Flaktveit også. Ja. Hørte de det? De gjorde det, og det var jo... Ingen som fikk dekkene sine punktert. Slice at vi kastet masse tegnestift ut i veien. Når du nevner det, det er jo en del av historikken til Tour de France dette her. At sabotasje er jo... Ja. Gjerne noe som har blitt gjort. Yes, det er det. Men ja, de gikk opp til deg. Jeg beklager at jeg avbrøt i det. Nei. Og de selvfølgelig ikke klarte å uttale Flaktveit på riktig måte på den TV-kanalen som sendte det. Det var nesten trygt. Som var fint. Nei, det, jeg antar at de aldri kommer til å vise seg hos oss. Nei, da. Vi vet i hvert fall hvor de ikke bor. Derfor, jeg er jo egentlig ikke noe sykkelinteressert når det kommer til konkurransesykling. Men jeg fikk jo med meg at det skjedde rundt omkring, og så jeg bor jo oppe i nærheten av Fridalen. Så den ene ruten gikk jo også forbi her, forbi Landes og så videre. Så jeg fikk jo med meg et par dager når jeg kom hjem, at det var mye liv og rør, at folk sto der heit og sånt. Og det var jo kjekt å få med seg. Men altså, jeg ville aldri stått og sett på det selv, tenker jeg. Altså, det er litt sånn som med skisport. Du står der, og så kommer den personen og fyker forbi, og så ser du ikke den personen på en time. Hva får man ut av det? Ja, som sagt, jeg gikk opp, så kom første feltet, og så kom resten, og så gikk jeg. For da var de ferdige der. Ja, det er den, altså, man får ikke med seg hele løpet som en live-publikum, og det er jo en av svakhetene med sporten, tenker jeg. Altså, hvis man hadde stått i vakre omgivelser sånn som i dette spillet her, så er jo altså, selv, altså du er i den landsbyen allerede. Du har kanskje gått på en eller annen kul bar, spist god frokost, tatt et glass vin, så går det som, ah, det er et sykkelritt der, jeg går ned og kikker litt på det, står der og koser deg i solen, før du fortsetter med dagen. Da går det jo galt. Men hvis det er som det målet, å, jeg skal se folk sykle, men jeg ser én sykkel i timen. Jeg ville skjedd meg etter 2 minutter. Hva er det som skjer her, Grim? Jeg skulle akkurat si at jeg er veldig glad for at du valgte å hoppe vekk fra den tutorial-greien. For det, ja. Jeg antar at det irriterte deg like mye som det irriterte meg. Men nå skal vi begynne på det skikkelige spillet. Her får du velge drakt. Character creation, here we go! Du natt valgte. Det går bra. Ja. Jeg tror vi bare hopper inn i første racing. Jeg føler jeg er klar nå, altså. Jeg er klar. Nice! Veldig nice. Så nice. Har noen av dere vært i Nik... Hva heter det på norsk? Nis. Lovene... Nice! Nis. Lovene er i nisse. Ja. Nisse, ja. Men har noen av dere vært der, eller? Har du vært i nærheten? Jeg har vært i Sør-Frankrike. Dette her er jo middelhavsdelen, og det er jo ofte det folk berømmer veldig når det kommer til Syden-Frankrike. Eller ferie-Frankrike. Hva er din opplevelse derfra? Hva er du skulle si, Grim? Nå tar vi Grim sin, han hørtes akutt ut. Ja, det kom en sånn melding om at jeg kunne velge en sånn quick race, der hvis jeg har lyst, så kan jeg fast forward det. Så det får meg til å tenke, er dette racet en... Skal det simulere at vi faktisk kjører sykkel i flere timer?
Ja, det er en til en liksom i forhold til formatet. Det, nei, det var det jeg lurte på da. Er det the real time? Nekter jeg å tro. Hvor langt er Tour de France? Altså, hvor mange timer bruker de beste på å fullføre hele? Så det er jo flere etapper dette her da, men... Fullføre hele? Det tar jo flere dager. Ja, det gjør jo det. Men de får vel pause, håper jeg. Jeg ser at de har ikke brukt mye tid på å, sånn, at de ser forskjellige ut, disse her. De kloner alle sammen, ser det ut som. Anklager du deg? Nei. Skal vi se, 21 etapper over 23 dager er det de bruker. Oi, early breakaway. Det var kreis som en dårlig idé. Breakaway, da er det oppi kjeden. Ja. Er det nå det skal komme frem min hemmelighet om at jeg faktisk har sett en referans? Hadde ikke vi noen som var flinke i Norge? Tor Husov? Jo, riktig. Kom det litt for fort ut? Ja. Men nå er det vel han har Boasson Hagen vel? Og et par andre som jeg ikke vet hva heter. Jeg tror det er en ny en som har tatt litt over han nå. Okay. Et nytt navn som har blitt nevnt, men det har ikke festet seg ennå, fordi at Tour de France har ikke vært der. Oi, oi, oi. Vi har triggered follow mode. Og dette er en sånn mini-tutorial. Er det bygg i bakgrunnen her? Er det en tornado? Det er en ekstra challenge. Okay, men det er folk i veibanen. Det er realistisk. Akkurat det der. Det er noe av det mest realistiske jeg har sett til nå. Folk går ut i veibanen. Ja, det er et problem. Jeg gleder deg. Ja, men det, da er vi jo tilbake på det jeg snakket om tidligere. Folk vil jo se hva som skjer. For du vil ikke bare stå der og liksom, se en sykkel forsvinne og så venter du i en time. Og så kommer det noen i 90 km i timen og kjører deg ned. Ja, du hadde det sikkert gøy så lenge du levde da. Det er i hvert fall noe. Men hvordan er det å spille dette her, Grim? Nei, det er... Jeg føler det... Jeg blir minnet om Norwegian Slow TV. Litt det jeg tenker på. Minutt for minutt, aktig. Ja. Kan du kjøre ned publikum? Nei. Altså de som er ute i veibanen, tenker jeg. Hvorfor er det? Nei, de klarer. Åh, nei, de kommer seg unna, altså. Ja. Unna vei. Ja. Nei, det skjer ingenting. Det er det mest realistiske. Jeg kan ikke se bak meg selv. Jeg har lyst til å se om det er noen som... Ja, men det gjør du ikke når du driver og sykler opp en sånn bakke. Jeg føler at altså, i stedet for, så langt fra deg jeg ser, i stedet for å føle den friheten man gjerne får på å fyke rass med en sykkel, så føler jeg som du får så mange begrensninger hele tiden. Ja, liksom, å, du må ikke bruke opp all styrken din, å, du må legge det bak den her, å, ikke bruk for mye, du kommer til å eksplodere, sånne ting. Og da er det liksom, kanskje du bare lar meg sykle? Kanskje du bare lar meg trykke på knappen og ha det gøy? Det er ikke det litt av poenget med sånne simulatorspill. At du ikke skal ha det gøy? Smertefullt realistisk. Ja, du har rett i det. Det har jeg jo jeg også nevnt som et poeng tidligere med simulator. Ser at det er 154 kilometer igjen, folkens. Oi. Stengt på deg. Jeg merker at denne bilen irriterer meg grenseløst. Tenk de fine omgivelsene, de fine veiene du har syklet, så skal det være en fucking bil for deg. Det er en veiviser bil. Tenk hva du kunne ha kjørt. Det eneste jeg savner akkurat nå, det er denne motorsykkelen med kamera på. Ja. Det er det eneste jeg ikke har sett enda som hører til. Mm. Jeg merker det jeg gjør, altså nå er vi jo i et sånt
autentisk race-mode der vi har hele gjengen med oss, og vi har den bilen. Det jeg heller vil ha, det er en frikjørings-mode, der du kan kjøre disse rutene, men det er ikke en bil. Det er ikke en haug med publikum. Det er ikke en haug med folk som prøver å jage deg. Du bare sykler disse rutene her og koser deg og ser på omgivelsene. Jeg tror det er et annet spill. Nei, men jeg tror det var en... Var ikke så solo-greie, Grim? Eller var det ikke... Jo, det var en solo-sak, tror jeg. Ja. Kanskje det da vil være mer en mode som hadde passet til meg. For sånne spill pleier jo å komme en haug med forskjellige modes, sånn at du får spillopplevelsen. Sånn som passer for deg. Og det er jo veldig greit, fordi at... Sånn som for meg, jeg synes dette her var... det er ikke sånn jeg vil oppleve spillet. Og da har du alternativer. Ok. Nå begynner den blå barn min når jeg gjør tom. Så jeg må drikke litt. Oi, nei, det er den røde. Ups. Jeg må drikke den blå. Da må jeg skifte. Drikkesimulator. Og dette er et sånn der survival-spill, dette her, altså. Ok, vent. Hva er det blå og hva er det røde? Hva er forskjellet på de to? Det er når du har den vanlige kjøringen. Bruker energi, mens hvis jeg prøver en sånn breakaway, så trenger jeg rød energi. Så det er nitro og bensin? Ja. Det er blå Gatorade og rød Gatorade. Nei, det catcher på hva blokter man på pølsene. Det kanskje det var drikke, at det blå var drikke, sånn typ vann, og at det andre var energi, typ en eller annen energidrikk. Ja, sure. Altså, jeg tenkte at det var drikkeflaske og energibar, for det er sånt de har bak i lommen, bak på ryggen. Ja. Jeg går for stamina og magic. Yes. Mana. Ja, håpe og hampe. Vi er gamers, vi har spilt spill før, vi vet hva det egentlig er. Men vi foretrekker fantasy, så... I hvert fall meg og Jeanette foretrekker magi og drag. Yes, yes. Altid. Men tenk da, altså, hvis for eksempel Dragon Age... Dolk. Ja. Hvis Dragon Age hadde fått, sykkeltematikk i stedet for? Nei. Sånn, i stedet for at Tour de France får fantasy-tematikk, så snur du på hodet med at fantasy får Tour de France eller sykkel-tematikk. Ok, hvis, ja, greit. Jeg, ja, og. Det er goblins. Goblins ja. Og drager, selvsagt. Ja. Yes. Ja. Ikke drager på sykkel. Nei, Grim! Nei! Men nå slipper vi oss en bil. Men nå gikk du raskt. Oh god, nå... Ja. Drager og goblinene, ja. Drager og goblins, yes. Det kunne jeg heller vært med på hvis jeg fikk lov til å ha en dolk som jeg kunne liksom... Når noen irriterte meg så han er gule som kommer der bare, så kunne jeg bare skjenket han litt i siden. Det hørte som du ønsker liksom Blood Bowl-versjonen av Tour de France, speaking of Blood Bowl. Ja. Jeg mener, vi må sende inn et forslag til de om at de må lage, det er det de må lage, da kommer vi oppover. Fantasy-raser og skittent spill, rett og slett. Yes. Hades. Det er sånn at Apropos, det er... Jeg har spilt noen racing-spill før. Mm-hmm. I min tid. Men det, jeg tror ikke jeg har opplevd den følelsen som jeg nettopp opplevde. At jeg gjorde en feil, og så kjørte det 100 mennesker forbi meg på en sving. Det var ganske unikt. Men du har jo overtatt det igjen, da. Du har jo overtatt det igjen, så du har jo klart å stempe deg fram igjen. Det var ikke noen foran meg. Men du føler det er mer konsekvenser når du gjør en feil? Ja, det føltes ut som det var... Det føltes ganske massivt ut. Effort control. Ok. Er dette sånn som bare skjer disse aktiveringene, eller er det du som trykker på noe? Jeg trykker på noe. Så nå har jeg en sånn... Nå aktiverte jeg effort control. Så da slipper jeg å holde inne R2. Da kan den... Som en slags automatisk. Ja, det er sånn cruise-kontroll-greier. Mm-hmm. Ja, så kan jeg increase det litt med forskjellige knapper. R1 og L1 kan jeg decrease det med. Da klarer du å sykle 50 km i timen på flatpakken. Det er jo sinnssykt. Altså, se hvor tynne disse menneskene er, da. De veier jo ingenting.
Det er jo kun muskler, og så er det sånn der, hva er det på de der syklene veier? Knapt mer enn et brev. Ja, det er vel alltid karbonfiber på. Har du sett de dekkene på sånne sykler? Ja, de er jo 2 centimeter breie. Det er sant. Jeg hadde en onkel som drev med sånn skikkelig... Han hadde i hvert fall en sånn skikkelig sportsykkel da, sånn som det der. Mm. Og de dekkene, det ser ut som du sier, at de er laget av luft. Jeg skulle ikke tro at et menneske kunne være på. Nei, du skal ha rimelig lav fettprosent, tenker jeg. Da må du slanke knoklene dine, faktisk. Nei, du får ikke være med. Du har for store knokler. Få ned beintettheten. Ja. Hule de ut, uff, nei. Ja, fin åker med masse solsikker. Watch out! Det var det gøyeste med de her sykkelgreiene og intervjuene etterpå, så har de kanskje tatt på seg en annen t-skjorte som har litt kortere armer. Ja. Så er de superbrune på liksom underarmene der, og så kommer de litt over biceps. Der er de så hvite at det synes som den huden aldri har sett sol før. Det er litt sånn som meg om sommeren, da. Bare at det er griserosa og bleik. Det er to forskjeller. Det er ikke noe brunt der. Det var omtrent sånn vi ble på den sykkelturen i Danmark også. Mega solbrent i ansiktet og på armene, og så er ellers kroppen helt vanlig. Men ja, du selv har jeg heller aldri vært på noe særlig sykkeltur, men det er jo gjerne noe jeg har lyst til, da. Og nå er det jo, altså nå åpner det jo snart den nye bybanetunnelen fra kanalveien til Fyllingsdalen. Og det vil jo for meg være en raskere vei å komme seg til jobb. Og der er det jo også en sykkeltunnel som åpner parallelt. Så det er jo litt fristende å skaffe seg en sykkel og sykle til jobb da. Mm-hmm. Men så klart... Hva sa du? Vil du ha et elsykkel eller vanlig sykkel? Ja, for det er det jeg tenker. Fordi altså, de har jo ikke dusj på jobben. Og jeg har ikke lyst til å gå... veldig svett på jobb hele dagen heller. Mm. Det har jo dere... En elsykkel. Så det, jeg tror det har vært et godt alternativ bare for en elsykkel. Jeg heller ikke slår bare ha en vanlig trøsykkel. Og så trør jeg der i mitt hobbytempo, ved siden av en sånn der superproff person i sykkeltrikot, som en sinnet, aggressiv person over 40 som hater alle som er i veien for seg. Fordi hvis sånne folk kommer i veien for meg, så blir det slåsskamp, og det vil jeg unngå. På sykkel. Med sykkel heter det. Neida, men jeg tror elsykkel da hadde vært et godt alternativ. Jeg vet jo at kommunen har hatt noen sånne elsykkel-tilbud i løpet av historien som har vært. Mm. Nå må du være forsiktig, Grim. Så kanskje det er jeg bør gjøre noe research der, altså. Mm. For jeg har jo en haug med venner som har elsykkel, og jeg synes at det er veldig, veldig greit. Og at igjen, altså, det senker terskelen på veldig mye utopplevelser man kan ha, fordi man plutselig har et kjøretøy som er tilgjengelig, som ikke nødvendigvis er bundet til parkeringsplasser og så videre. Mm. Eller bensin og drivstoff på den måten. Mm. Man plugger den i stikkontakt og passer på at han er i boden om vinteren og sånt, så går det fint. Er det noen av dere har tenkt på å skaffe elsykkel? Jeg hadde elsykkel. Eller er det passende med livsstilen? Hva sa du? Jeg hadde elsykkel når jeg bodde på Laksøving. Men jeg kjøpte liksom den billigste sykkel du kan kjøpe for taket, som var Chris Olsson, det var sånn 10 000 kroner av den og sånt. Oi! Ja. Det var ikke en... Det var en god opplevelse, men så var det noen problemer med batteriet, og da... Let's go! Nei, det var ikke mål! Det var ikke halvveis en gang igjen, og ja. Hvor ser du det, da? Helt oppe i venstre. Oppe til venstre. Er det 115,9 igjen? Ja, ok. Yeah, det var bare checkpoint, det der. Ja, det var første gang det var checkpoint. Men... Hatten er for bare å ta og stikke og gå og sånn. Ja, du snakket med elsykkelen, Grim. Ja, batteriet ble ødelagt, og så hadde jeg noen dårlige opplevelser med selve kundeservicen på akkurat sånn. Men det er jo... Men elsykkelen i seg selv var ganske nice. Ja, for det jeg har fått anbefalt er jo at jeg går til en av de etablerte forretningene og kjøper en som altså blir vel 15-20 000 minimum for en sykkel, og det er jo ikke klart en liten utgift, det. Ja, men jeg bør da gå til en etablert forhandler som lar deg prøve sykkelen før du bruker den en stund.
Og så helst om en serviceavtale, sånn som sånn at jeg unngår det problemet der. Ja. Altså klart, i Norge har vi jo gode forbrukerlover når det kommer til sånne ting. Hvis han konkurrer i løpet av 2 år, eller 5 år, hvis det er dyrt kjøp, så har jeg likevel forbrukerretten på min side. Ja. Jeg får se. Som alt annet i livet, så må det fermentere litt i underbevisstheten min før jeg egentlig tar et valg på det. Ja, det er litt trist, da. Gjør dette her at du blir mer fristet å se på dette? Ikke spillet i seg selv, men altså, det får jo meg til å tenke på sykling. Så associativt så får jeg jo den følelsen om at det hadde vært kult å liksom kunne sykle, bevege seg litt andre steder enn det jeg gjør nå med buss. A good ruler with not too bad a punch. He should still try to get away before the finish, because he's not so fast in a sprint. Hvem diss? Bare super. Akkurat nå så holder jeg inne R2 for å trø på pedalen, og så holder jeg inne firkant, fordi da følger jeg liksom tempoet til Gashnik. Eller Gashnik. Og på denne måten, fordi at jeg ligger i hans dragshule, sannsynligvis, mesteparten av tiden, så får jeg sånn blå energi tilbake over tid. Og du hviler. Rett og slett. Altså, du er jo sikkert litt strategier da, som når du er på lav energi, sånn som nå, så må du finne deg noen du kan ta og leech av. Og når du er energisk, så kan du ta og begynne å spurte deg. Det er noe jeg bare sier at fra det jeg kan se, nå er det jo litt annet når du spiller, men det virker som de bruker strategier og sånt som, altså, som er virkelig i sykkelsport. Altså alle disse taktikkene og sånne ting, det er jo reelt, det er jo sånn de driver på i disse løpene. Men jeg tenker at det også ville vært minimum man ville forventet fra en simulator. At de prøver å legge seg opp til virkeligheten på så mange måter som mulig. Og likevel skal bevare gameplay som kan være givende å ha, da. Jeg lurer litt på hva som skjedde med han som bare sprintet tidligere. Han har vel tatt seg en hvil på et jord etter en sted. Eller kom til mål, altså. Ja, han syklet 100 kilometer på null tid. Nei, vent da. Altså, vi vet jo ikke hva som er på toppen her. Tenk på bakken. Det er sant. Ja, det er sant. Det kan liksom være nedover bakken. 100 kilometer fremover. Jeg føler jo at tror dere det er det som de som er i Tour de France, tror du de drømmer liksom, om når jeg kommer opp denne bakken her, så er det bare nedover bakken resten av veien. Tror du de tenker det? Garantert. Jeg vet ikke helt sånn som, fordi at jo da, det er mindre troing når du er nedover bakken, men den farten, og så kommer feltet, eller hvis du er midt inne i feltet, og du går ned en sånn bakke, det pleier ikke enda godt. Oi, nå er Grim klar. Sett han går, han skal ta igjen han som føk fram. Ja, du må ligge på hjul på vann i stedet. Har du noe vann du kan drikke eller noe som du får blå tilbake? Noe mana, mener jeg. Snart, kanskje? Forhåpentligvis. For det kan jo hende at han bare har kommet sånn her 1000 meter foran deg, at han egentlig bare rett rundt svingen der, og så har han tatt det rolig etter det. To stykker som er foran deg. Nei, tre. Tre? Ikke det bare, for han er masse bonnet. Ja, er du den beige i oversikten? Han er geit. Ja. Åja, ok, så det er liksom feltet som er den brune. Åja, for det er så mange der at de ikke bryr seg. To. Skal vi se, hva står det da? Det står 1 minutt og 33 sekunder bak. Så de tar litt og litt inn. Ok. Ja, antar jeg. Men det må jo være gruppen da. Ja, for det er noe skiftet til navn, for det at nå er det... Nei, dette gir ingen mening. Du har sikkert rett med at altså, den første er avstanden, den andre er din tidsavstand til den som er foran deg. Jeg tror det, til ledelsen. Er han liksom 1,5 minutt foran oss? Oh my god. I den hastigheten dere sikker nå. Så klart, hvis du går fra 20 km i timen til 80 km i timen, så er han 20 centimeter, 20 sekunder foran deg.
Ja, for du er geit. Ikke sant? Ja. Jeg måneder du toffer energi. Eller vann. Du går sånn for mana, i hvert fall. Kanskje du bare bruker den mana til å teleportere i stedet for? Hva faen er det? Geshnik. Geshnik. Kjefter han på deg? Og det var Pauli som heiet. Ah. Aggressiv fransk heiing. Ja. Og en sånn rød bil. Det er noen som vinker. Nå blir det lov til å parkere på jordet på den måten der. Jeg tror det er ulovlig. Vi ødelegger sikkert plenen. Ja, men det er Frankrike, dette. Der skal plenen være ødelagt, er det så poenget ditt? Frankrike og Tour de France er alltid lov. Så det er Frankrike og Tour de France, det er liksom det Europas versjon av Las Vegas. Altså, noen av det som skjer på Tour de France, glemmer vi. Altså, noen av de TV-bildene, skulle man tro det, ja. Men det er jo litt morsomt disse tingene, for at for eksempel med rally, så er jo, det kjøres jo på åpne veier. Så det er liksom ikke lov å sperre de av, som sånn. Som gjør at det er lov for publikum å bare stå midt i veien og se på hvis de vil. Det høres ut som risikosport da. Ja, det er jo det. For publikum. Oi, det blir gøy. Jeg føler at hvis jeg hadde spilt dette spillet her, så hadde jeg skippet alle opp på bakken her. Akkurat sånn som i virkeligheten. For det var jo mye gøyere å kjøre 60 kilometer eller mer i nedover bakken, enn det var å gå 15 kilometer opp på bakken, synes jeg. Og det er jo fordi jeg er glad i denne fartfølelsen spillet gir. Time difference between the peloton and the breakaway is steady. Det er bare de svingene som lager krøll. Kan du kjenne i kontrollen når du aner folk, eller når de liksom kommer på bakhjulet ditt? Nei, det er faktisk utrolig lite sånn haptisk feedback. Det er jo litt skuffende. Ja. Ja, det, når ingenting skjer når du kommer bort til folk hvor det skulle ha vært en velt, så kunne jo det vært en effekt i stedet for. Ja, det er litt late design, føler jeg, at de ikke har forholdt seg til den haptic feedbacken som konsolkontrollere har. Ja. For det virker jo som altså, det burde vært en essensiell del av det. Og det er jo noe som foreløpig PlayStation 5 tror jeg skal jobbe veldig godt med. Ja. Av det jeg har sett på stream så langt, så har i hvert fall de som jeg har sett kommentert mye på, ok, den haptic feedbacken her har de gjort noe annet. Det virker som dette her er en viktig del av opplevelsen. Mm-hmm. Ja, men det har PlayStation vært veldig på. Altså, de har jobbet veldig mye med kontrolleren. Ja. For, hva den heter nå? DualSense? Mm-hmm. Det vet jeg ikke. Så det ligger liksom i navnet nå da, at det har veldig... Ja, kontrolleren er veldig viktig med PlayStation 5 da. Og så er det forhåpentligvis også en bedre høyttalere, fordi altså, sist PlayStation-spillet jeg spilte nå var vel Ghost of Tsushima på PS4, og der var det jo altså, det kom sånne vindlyder og sånt fra telefonen, nei, fra kontrollen. Forhåpentligvis ikke fra telefonen. Fra kontrolleren i ny og ned, når du liksom bruker sånne her vind-tracking-systemer og sånne ting. Mm. Og det er jo kult, liksom, altså, du forventer å høre lyden fra høyttalerne, men plutselig kommer det fra et annet sted, og det gir liksom en annen type innlevelse som er kul. Mm. Og det samme er jo også med haptic feedback, og hvis de bruker den i kontrollen på en god måte. Det ikke nødvendigvis fører til en mer realistisk opplevelse, men en mer overraskende, som er kult. Ja. Altså, jeg må si, sånn apropos lyd i kontroll og sånn. Det mest crazy lyd i kontroll jeg har hørt, det tror jeg var fra Nintendo Wii-en. Som var helt sånn voldsom lyd. Så at jeg faktisk måtte ta teip over denne høytaleren, for det ble så sinnssykt forstyrrende. Det ser ikke så gøy ut. Nei. De gjorde mye riktig med Wiimote, men ikke det. Ikke det. Ja, for det setter jo tanken videre til altså, hva gøye ting kan de gjøre med spilleropplevelsen, som ikke bare er knyttet til høytalere og til skjerm. Og der er jeg jo så glad VR og så videre, det er jo det som har de store potensialene. Men jeg husker alltid, når jeg er på barneskolen, så tenkte vi alltid, ok, hva med hvis vi videreutvikler spill, sånn at i tillegg til å kunne se og høre, skal du lukte det du spiller. Oh, du hadde en sånn liten luktepodd foran deg når du spiller, så hvis du går rundt i kloakken et eller annet sted,
Jesus. Jeanette, hvordan tror du Dragon Age lukter? Hello. Ja, det var det jeg tenkte bare. Dragon Age, The Last of Us. Jeez, det må lukte rottent zombie-kjøtt overalt. Nå tror jeg nok flere hadde spilt sånne Happy Pony-spillere, altså man bare lukter, lukter snop hele tiden. Candy Crush. Nei, for er ikke det slik altså, sånn der superkinoer, der liksom setene rister og sånt, og at de spruter vann i fjeset på deg hvis det er sånne vannscener og sånt? Ja, det. Ja. Jeg føler at det er jo liksom litt samme greien, kunne også spillverden fått. Ikke nødvendigvis med kloaklukten, men en altså at de tar i bruk flere sanser for å gi deg en mer inngående spillopplevelse. Apropos kinoer og ristende seter og den slags, på Bergen kino så har vi fått sånne der demos eller noe sånt seter. Det er noe sånn ristende seter, men det visste ikke vi da. Så når vi først kom inn, så bare sånn, ok, nye seter, ja. Men det var massevis av andre folk da, så vi bare gjør det vi vanligvis gjør. Når det er mye ledig plass i salen. Og du er en sånn du altså? Jo, men spesielt under korona så vil jo ikke du sitte sammen med liksom mesteparten av folkene. Preach. Preach. Men setene er knyttet opp til billetten din, så hvis det står på billetten din at du sitter på rad sånn sete sånn, så er liksom den funksjonen slått av på setet ditt. Så da fikk vi ikke den opplevelsen sånn sett da. Men det er mulig å få den opplevelsen. Så dere var i den superfancy demosalen og fikk ikke opplevelsen? Ja, vi så filmen da. Så... Fikk ikke superfancy. Hvilken film var det? Det var Unga Bunga, eller King Kong vs... Det var faktisk den jeg tenkte. Det var helt sikkert veldig gøy å riste is i setet og... Altså, jeg var på 4D-kino i Sør-Korea og så Batman vs. Superman. Eneste grunnen til at jeg satt den filmen er fordi at vi skal ut i en 4D-kino. Og der er det jo da en slåsskamp, så blir du da slått i ryggen av setet ditt. Og det var litt av en opplevelse. Det følte meg oppbanket som Batman etterpå. Men det er jo også litt rart, for altså du, hvis du ser filmen, så setter du ikke du deg selv i stillingen som Batman eller Superman. Du er jo bare på sånn sted dette. Så det virker litt rart at den delen av opplevelsen, at du får bank i det du skal få. Ja, men det var litt sånn, og så var det noe, det var veldig i en scene med Batmobilen, så bevegde alle setene seg litt sånn ut fra hvordan svingene gikk og litt sånt. Og så det er jo litt kulere. Kom det vannet når det var noe sprut og... Skjedde det, Grin? Jeg vet ikke. Jeg trykker på sprintknappen i sånn rytmisk, og så plutselig så kom det opp en sånn greie rett før jeg trykte på neste gang. Så det var litt lite gjennomtenkt i seg. Og ser det ut som du er i Miami, det er jo palmer og sandstrender og... Ja, det er sånn der nede. Men nå er vi under 70 kilometer i kilometer igjen, folkens. Klarer vi 70 kilometer på 7 minutter? Wow, hva skjedde nå? What? Oi, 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 de der reser fart. Vi fikk med seg at det er under 70 kilometer igjen. Yes. 70 kilometer er ganske langt, det er jo en time i denne hastigheten her da. Mer enn det. Ok, jeg tror jeg fikk glipp av sprintpoeng, tydeligvis. Ja, det er en greie også. Hva er det for noen arbitrære regler? Herregud. Det er jo 100 forskjellige sånne trøyer. Har du, du som ser veldig mye på dette, Helene, har du noe kål på hva det egentlig er? For det er en klatretrøye. Det er vel den som er hvit og rød, sånn rutete. Og så har du den gule, det er den overordnede ledertrøya. Grønn er at du vant den etappen, tror jeg. Og så tror jeg det er en eller annen når det gjelder sprint. En ting har fått med meg at det er en som er hvit med røde prikker. Ja, det er den klatretrøyen, mener jeg. Så det betyr at du har liksom sånne forskjellige sub-goals i etappen basert på hva drakt du har?
Ja. Ja, det er jo litt kult. Hva du ute etter, sånn som jeg har skjønt det. Altså, liksom, jeg er sinnssykt god på stigninger, derfor skal jeg ha klatretrøyen litt sånn. Ja. Ja, fordi at du er jo på et lag, og alle på laget ditt har sin posisjon og sin jobb. Ah, ja, okay. Så det, ok. Så du har forskjellige plasseringer på den måten. Så ja. du er keeperen, du er backen og sånne ting. Litt på en måte, fordi du har en, for det er jo som oftest en person fra det laget som det er meningen at laget skal prøve til å få til å vinne. Ja. Det er personen som er god til å få til å vinne. Så det er en lagsport faktisk, det er ikke bare at du sykler? Det er faktisk en lagsport når du går inn i det. For det er veldig mange, du ser veldig igjen det at det er noen som går igjen med de som er foran for å lede puljen videre, og det er for å ta vinn og sånne ting. Ja, de skal passe på at andre er utvilt. Ja, så når det begynner å nærme seg, da går den personen som det meningen skal vinne frem, og har kjempe masse energi til å komme seg raskt i bål. Denne kunnskapen har jo gjort det mye kulere. Men jeg synes jo at det er ganske... Jeg har vært kjempeirritert på den personen som, ja, nå skal vi dra deg av gårde, bare for at hun skal gi gass de siste 200 meterne, mens vi har liksom jobbet i 200 kilometer. Ja, men det er sånn det funker. Velkommen til lagsporten. Ja, det betyr at arbeiderklassen, det er vi som drar, og så får du da resten av de som bare da, dyttes over. Støttledje. Too real, man, too real. Og derfor, nå for tiden er det jo streik. Det har jo blitt streik nå i dag. Så deler av biblioteket er tatt ut. Så det er en god idé at du går inn på bergenbibliotek.no og så ser du da streikinformasjonen der i tilfelle. Ditt besøk kan bli påvirket. Nå som vi nevnte arbeiderklassen og så videre. Ok, folkens, nå har jeg her gul trøye. Det er den som til hver tid brukes kortest tid sammenlagt i rittet. Har den gule ledertrøya. Prikkete, det er bærer seg den beste klatreren. Grønn, det er samlet opp spurtpoeng underveis. Så det er den der som Grim ikke fikk, der fikk ikke poeng på. Og så er det en til, det er hvit. Det er den beste, det er ungdomstrøya. Så det er den beste under 25. Og det er også, ingen veteran? Nei. Men det er også en tillegg. Det er ikke en trøye, men dette har med startnummeret. Det finnes et rødt startnummer, og det er den mest aggressive rytteren. Den har du dyttet de andre av hesten av sykkel, mener jeg. Jeg vet ikke. Det står bare at det er en jury som plukker denne personen ut. Men går det an å få flere på en gang? Altså, kan du ende opp med at du skal alle skjøyte skjortene på deg? I så fall så er jo du bare den mest sinnssyke sykleren i verdens historie. Det er sikkert veldig varmt da. I teorien så er det veldig mulig, men jeg tror det sikkert er en rangering. For eksempel den gule trøya tror jeg overgår alt. Ja. Så, han er større. Uansett, det er den som er verdt mest, ikke sant? Yes. Så jeg tror uansett hvilken andre trøye du skal ha, så er det den du bruker i neste ritt. Ja, så selv om du hadde vunnet første på alle sammen, så er liksom den gule den eneste du får, og så får du noen andre den andre. Ja, jeg er litt usikker, det skal ikke jeg si helt sikkert, men jeg tror nok, for det er jo den gule trøya, det er jo det som er bildet av på coveret til dette spillet, for eksempel. Ja. Det er en person i gul trøye, så det er jo liksom, jeg tror det er den største da. Statusen. Ja. Ledertrøyen, det er liksom Mr. Man, eller Mr. Woman, jeg vet ikke. Nope. Er det en er det kjønns... fordelt at der finnes et kvinnelig Tour de France. Jeg synes kun jeg har sett menn sykle. Jeg tror egentlig ikke Tour de France er for menn. Det er bare at det er bare menn. Det er en sånn greie. Det er litt sånn som League of Legends. Så er det ikke for menn, men det er bare menn på lagene. Den naturlige sammenligningen. Vi snakker spill, altså. Det var det eneste jeg kom på. Men... da er vel klokken straks 2-3, mener jeg. Ja, det er sant, men du har fremdeles 50 kilometer. vi går ikke fra bordet før alle har spist opp maten sin. Neida, vi må nok kutte det for dagen der, altså.
Ja, jeg kan jo kjøre til vi trykker på stopp. Det, ja, nå har vi jo, vi glemte jo så klart å snakke om våre forventninger før episoden her. Da gikk vi kanskje glipp av en gullgruve, men vi kan jo ta og gå nå, altså. Hva har vi forventet, og hva har vi fått ut av det? Vi kan jo tenke det. Vi kan begynne med deg, Jeanette. Mine forventninger til dette spillet. Ja, og hva har du fått ut av å se det? Jeg har fått, jeg hadde kjempelave forventninger. Bare fordi at det ikke er et sånt spill som jeg vanligvis ville begynne meg ut på. Så hadde det vel, ja, vel ikke fått de aller beste omtale i verden. Men jeg har kost meg med å se på det. Jeg har liksom fått masse gode minner fra egne sykkelturer. Ja, for du har jo denne Danmarksturen som du kan nære deg på med. Ja. Ja. Det er det jeg har å si til det. Har du fått et bedre syn på Tour de France-sykkelsporten i sin helhet? Eller er du egentlig litt sånn som du var før? Ja, helt likt. Helt likt. Hva tenker du, Helene? Hva var dine forventninger, og føler du at dette spillet har gjort noe med de forventningene? Jeg forventet sykkel, eller egentlig så visste jeg ikke helt, er dette en sånn sykkelsimulator, eller er det manager-type spiller? For jeg vet det eksisterer, Tour de France, noen sånn sykkelmanager eller noe sånt da. Ja. Men forventningene var vel egentlig til et simulatorspill. Ja. Og bedre inntrykk etter dette enn vi hadde med fiskingen. Ja, ok. Så dette er en simulator som har blitt gjort bedre, tenker du? Jeg ser hvertfall... Eller er det bare aktiviteten som er mer interessant, tenker du? Nei, aktiviteten er ikke sånn sett mer interessant, men jeg synes spillet virker bedre. Ja, ok. Ja, nei, men det høres bra. Hva tenker du, Grim? Det er jo du som har suttet med kontrollen. Hva forventninger hadde du før du begynte? Og etter du har spilt det, hva sitter du igjen med? Nei, jeg var litt sånn, jeg var på samme side som, what? Follow the fan! Oh my god! Strålende her, for meg. Du er ikke på siste plass. Hvordan er du ikke på siste plass? Who knows. Folk bak deg. Forventningene var at, jeg var litt sånn, er dette her et simulatorspill, altså sånn som dette, eller er det et managerspill? Det var litt sånn, jeg var ikke helt sikker. Så jeg er jo egentlig fornøyd med at det var et sykkelspill, og ikke et managerspill. Men hva jeg føler nå? Jeg er ikke helt sikker, jeg. Altså, du må utforske følelsene, du må snakke om følelsene, dette er viktig. Riktig. Jeg tenker at dette her kunne kanskje vært... Dette minner meg litt om disse endurance racene som var i Gran Turismo. Tre, der du måtte liksom kjøre en bane i sånn 3 timer eller noe sånt før du kom i mål. Oi, det var gøy for så vidt. Jeg satt på radio og kjørte, og det var liksom gøy å kunne gå på skolegården og si at ja, jeg gjorde den endurance racen i går liksom. Og sånn, åh, hvor vant du, hva spil brukte du, og sånne ting. Men jeg føler ikke nødvendigvis at jeg har samme... følelsen av det her, da. Så du skal ikke på jobb i morgen og skryte over at du har spilt Tour de France? Nei, jeg ser ikke helt foran meg at du kommer til å fullføre dette racet når vi er ferdig. Ja, det er bare 40 kilometer igjen. Ja. Ja, for egen del så er jo min interesse for sykkelsport nesten negativ. Hvis det er mulig. Så mine forventninger til dette spillet er jo at dette her er et enda sportspill, om et sport som jeg egentlig ikke bryr meg om i det hele tatt. Så vi får vel se om det i alle fall er utført på en god måte. Når jeg har sett det, så har jeg jo sett at mekanikken er litt sånn her så som så, og er det mye som jeg merker med hvordan spillopplevelsen er, som ville irritert meg hvis jeg hadde spilt selv. Men det er igjen det på grunn av at det er i denne konteksten om at det er en sport jeg ikke interesserer meg om. Hadde jeg brydd meg om sporten, så ville jo også disse mekanikkene så klart vært mer veltilpasset til min forventning av det. Det som jeg har fått ut av det, som er veldig positivt, er jo at vi har fått vite at Tour de France er et lagspill, at det er sånne variasjoner på hvordan, hva mål de forskjellige spillerne i laget skal nå, at de forskjellige målene man skal oppnå, og så videre. Og det i seg selv har jo gjort at Tour de France i sin helhet er jo plutselig litt mer spennende, for det er liksom ikke bare en fyr som sitter på sykkel og sykler i 21 dager i strekk, det er jo liksom noe annet dette her.
Det er liksom, det er mer, det er strategi, det er taktikk. Det er et lag, det er ikke bare en person sin sykling som avgjør hele greien. Det er liksom en haug med meta-forståelse her som kan gjøre det til et, mer cerebral opplevelse heller bare enn en svett fyr på en sykkel. Så spillet i seg selv har ikke gitt meg så mye som samtalen vår rundt det, som har gitt meg mer forståelse og mer kanskje verdsettelse av sporten i sin helhet. Så det er vel en happy accident egentlig. Men det viser jo at verdien ikke nødvendigvis trenger å være i spillet man spiller, men gjerne også hva som skjer rundt. Skal du se på Tour de France nå da? Det var ikke høyt på planen, men altså hvis det er på den, så ser jeg litt mer interesse enn det gjorde før. Men da tror jeg egentlig at vi må ta og gi oss for dagen, altså. Ja. Jeg ser det med trist hjerte, for det er jo litt fine omgivelser etter. Ja, det er bare 30 kilometer igjen. Ja. Hva tenker du, Grim? 15 minutter tar du det? Jeg tror det passer fint. Neida, men vi må nok... Vi må nok Hvis det er nedvarbakke, så klarer du det nok. Det var litt sånn som du går ned fra fløyen, det var veldig sånn der svinglete andre tilbake. Men ja, vi må nok gi oss for dagen her, altså. Jeg har vært Lasse, og jeg har hatt med meg tre andre fra spilltimer. Jeg har med meg Grim på kontrollene, jeg har med meg Helene på mikrofonen, og jeg har med meg Jeanette, som også er på mikrofonen. Så klart, trygt i sine egne kontorer, veldig langt fra hverandre, fordi vi er jo fremdeles midt i PES-sesongen, dessverre. Vi har planer om å komme tilbake og torsdag om en måned. Etter det så tar vi en liten sommerferie, men det betyr at ta og skriv det inn i kalenderen om torsdag om en måned, klokken 1. Nei, klokken 2, så er vi tilbake. Så jeg håper, hvis du ikke allerede har gjort det, og du er her i kanalen, ta og trykk på follow, heter den vel på engelsk. Finns Twitch på norsk? Ja, ja. Hvis det finnes Twitch på norsk, så trykker du følg, og så får du beskjed neste gang vi er. Men det er alt for i dag, så takk for at dere var med, og ha det bra. Ha det bra. Ha det bra.